Innenfor bygg, anlegg og eiendom er det ekstremt mannsdominert. Jeg hadde et foredrag i forrige uke ut på Gjøvik. Der var det på grunn av korona mellom 35 og 40 deltakere, og det var bare menn. Det var ikke en eneste kvinne som deltok. Og det opplever jeg ofte, men jeg tror det var første gangen det pleier å være én eller maks to kvinner, men det var ikke en eneste. Så det er et mannsdominert yrke, ikke yrke, det er jo ikke et yrke, men bransje. Mannsdominert bransje, så jeg vil oppfordre jenter, unge jenter og kvinner til å søke seg jobber innenfor den bransjen, fordi jeg tror det kan løfte bransjen ganske mye og føre til litt mer nytenking enn det det har vært. Jeg har ikke så veldig mange råd å komme med. Jeg tror alle må finne hver sin vei. Det som funket for meg fungerer kanskje ikke for noen andre, men hvis jeg skulle gjort ting på nytt og gått tilbake til for 6 år siden da jeg startet å jobbe i prognosesenteret, så vil jeg fortsatt takket ja til muligheter og fortsatt vært uredd og ikke tenkt hva hvis. For det går som regel bra. Jeg ville bare oppfordret folk til å være uredde og gå litt ut av komfortzonen og si ja til ting du ellers ikke ville sagt ja til. For det, jeg tror du i lengden så vinner du på det. Det er vel det eneste. Vi pratet litt om pressen og hvordan de kanskje snur litt på det du sier, og da er kanskje det siste spørsmålet, har du noen gang angret på noe du har gjort i løpet av de 6 årene? For du har sagt at du har svart på ting du kanskje ikke har 100% kontroll på, eller du har gjort ting du ikke har vært 100% forberedt på. Når du ser tilbake på de 6 årene da, har du hatt en atferd du angrer på, eller tenker du at ingenting er så alvorlig som du tror der og da, og alle glemmer det uansett hvis du gjør en feil? Jeg har ikke angret på noe særlig annet enn at jeg burde være flinkere til å få sitatsjekker. Altså jeg ber alltid om sitatsjekk, og jeg får det ganske sjeldent. Og så legges saken ut, og så får ikke det noen konsekvenser for journalisten eller for det mediehuset. Så hvis jeg skulle, jeg angrer absolutt ikke på noe, men om noe så hadde jeg vært litt sånn, stilt litt mer krav. Det skjedde senest i går at det var en overskrift som sa det motsatte av det jeg hadde sagt. Så for de som gadd å lese artiklen, så var det helt riktig sitater av artiklen, men overskriften på hovedsiden var det motsatte. Og da når jeg ser det, så tenker jeg bare sånn, hvordan i all verden er det mulig? Men jeg har kommet litt dit at jeg tenker sånn, ja, det får bare gå. De som bryr seg, de leser hele artiklen og gidder å sette seg inn i det. De andre er det kanskje ikke verdt å bruke noe tid på å bekymre seg for. Så jeg har ikke angret på noe, men hvis det er noen unge mennesker som vurderer å bli analytikere der man får en rolle i pressen i media, så vil jeg anbefalt å fra tidlig av stille krav til å få sitatsjekk, og ikke minst se hvilken overskrift de skal bruke, for det er ofte desken som setter, og ikke artikkelforfatteren.